Ja, hola amigos. Dette var det synet som møtte oss når vi våkna I morges. Det ligger en strand som ligger like nær, eller rett I nærheten av flyplassen I Alicante. Ikke så voldsomt langt ifra Alicante by heller. Du kan jo faktisk se Alicante by. Komme inn I billedkanten til venstre nå. Ja, vi hadde jo noe å gjøre på flyplassen I natt. Det var jo derfor vi var der. Denne campingplassen her, campingplass og campingplass, det en av mange plasser hvor det lov å stå I 23 timer og 59 minutter uten å betale for seg. Og så det mange av de, så du kan jo bare flytte et lite stykke og bo gratis langs Middelhavet med bobil så lenge du vil. Ja, det jo litt vemodig å kjøre gjennom Alicante. Vi gjorde jo det for bare 4 måneder siden. Skulle besøke Geir. Det ble det jo ingenting av. Og nå det plutselig umulig. Vi var på jakt etter øl. Det ikke så lett I Valencia-regionen. I Murcia-regionen det helt umulig å finne godt øl. Mens I Valencia-regionen der går den an hvis du går på Carrefour og de riktig store butikkene. Der finner du godt øl. Men du ser det et lite volym de har av det gode ølet I forhold til alt det andre. Jeg mener jo, sånn som for eksempel Amstel jo ikke drikkende, og Heineken har ingenting med øl å gjøre. Nei, vi kjørte faktisk tilbake igjen til campingplassen I Paradis. Det jo rett med siden av Via Hoyosa, som mange har spurt meg hva betyr. Kommer tilbake til det med et lite øyeblikk. Skal ned på stranden først og se hvor nydelig det ser ut der. Det ja, fint når det blikkstille, sånn som det var her nå. Men I natt var det langt fra blikkstille. Det var rett og slett helt tragisk. For noen dager siden så blåste jo Chiringuitoen til han tyskeren opp I gata her ned. Og I natt så blåste det et tre ned og traff en campingvogn. Og forteltet og sånt, og raserte hele forteltet. Campingvognen den ble truffet I fremre hjørnet på venstre side og fikk taget og veggene inntrykt. Den jo ikke helt ødelagt, men å reparere det, selv om det ikke syns så mye på bildet her, da, vil nok koste en god del penger. Som dere ser så det jo ikke noen spor av noe fortelt og sånt, for det var jo fullstendig knust det hele. Ja, vi altså I Via Hoyosa. Og jeg sa jeg skulle fortelle hva det betydde. Det betyr rett og slett den glade byen. Bare se på fargene her, det litt av vitsen. Du skal komme I godt humør I Via Hoyosa. Det var litt sent på dagen når vi gikk innover, så det var ikke så mye lys til å filme, så vi fikk litt kort tid på oss. Men noe ble det I hvert fall ut av dagen da. Jeg fant et skilt her hvor det sto litt om dette her. Og tenkte at det var jo greit å ta og vise det da. Til alle disse skeptikerne som ikke tror at jeg kan spansk. Vi har jo også betyr den glade byen kort og godt. Dette den gamle bymuren. Den har blitt reven av pirater, så det lett å glemme hele historien, men nå det viktigere enn noensinne å holde disse herrene muslimene unna Spania, unna Europa, sånn ikke dette skjer igjen. Altså, de drev jo og kidnappet folk jo I Spania og tok med seg. Kanskje har det om igjen. Nei, vi må holde muslimene vekk ifra Spania og fra resten av Europa. Akkurat som kongen sa, vi har ikke plass til de I Europa. Rett og slett ikke plass til de. Dette her jo en krig som har foregått I 1400 år. Spania led veldig av det. Norge forstår ikke det. Det noen som tror at det rett og slett politisk korrekt å si at islam en religion. Men det ikke det. Det en krigserklæring mot alle europæere. En rett og slett en krigserklæring. Ja, nå skal vi ikke drive mye politikk her, det jo ikke noe. Jeg liker ikke det. Jeg liker ikke å snakke om muslimer. Men det må noen nevnes av og til. Ja, her vi nede på stranden I Via Hoyosa.
holder de der fine røde, grønne, blå og gule husene. Sånn massevis av det. Det ser ganske fint ut. Det ganske piktoresk. Det som å si at ølprisene her jo nesten like høye som i Norge. Du kan jo risikere å betale ja, 3,5 euro for en øl, altså, for en halv liter. Ja, det vel ikke fullt så gale som i Norge, men altså, 3,5 euro mye, til og med denne utsikten. Jeg synes ikke det forsvarlig. Men en veldig nydelig plass. Det går jo an å bare ta 1,5 liter her, og så ta resten hos tyskeren på Chiringuito Las Cañas, eller dra opp og bare Palomas opp hos damene. Der er det jo bare 2 euro for halvliteren. Det er jo en mye mer hyggelig pris. Men vi satt oss i hvert fall her ned her, og det var egentlig veldig ok, selv om vi syntes at det var dyrt. Nydelig vær, men ingen badegjester på stranden. Til det er det nå for kaldt. Det var bra i solen, men når solen gikk ned, så ble det jo litt i kjøligste laget. Da. Men det er veldig fint å sitte på strandpromenaden uansett, selv om det ølet var for dyrt. Jeg synes de har lagt det veldig fint til for handicapper, spesielt for blinde. Se på denne informasjonstavlen her, som full i blindeskrift. Det vel noe som de aller, aller fleste byer i både Spania og Norge, og for så vidt hele verden, kunne lært av. All tekst står på blindeskrift, og grafikken den til og med uthever, så du kan føle hvordan bildene ser ut. Absolutt et eksempel til etterfølelse. Det er ganske bra i solen, men det ikke noe særlig varmt ellers. Så når solen nå har gått ned, så ble det ganske kjølig. Skål før vi går inn og setter oss inne. Og da vil jeg bare takke for i dag. Ønsker en riktig god natt til alle sammen. Og så får vi se hva tid det kommer et nytt reisebrev fra Spania. Det blir vel herifra Via Hoyosa. Kanskje litt mer av strandpromenaden. Vi får se. Ha en riktig god kveld.